Hei på deg! Velkommen til informasjonsfilm i IKT PedMook for uke 20. Nå er det en uke igjen til eksamen skal leveres. Og ved dagens start så hadde vi vært gjennom og rettet alle oppgavene som var levert inn i dette studiet. Noen av dere har nå oppgaver som enda ikke er godkjent. De har da fått en tilbakemelding på hvorfor de ikke er godkjente, og så har dere nå en uke fram til fredag 26. mai klokka 14.00. Det er siste fristen for å levere inn alt i eksamensmappe 2. Og eksamensmappe 2, det består av alle de små oppgavene i kurset, samt eksamensoppgaven i Flip Classroom. Og husk at multiple choice oppgavene også er en del av disse små eksamensoppgavene, og der må du ha 80% riktig i alle moduler. Nå vet vi at det er mange som jobber tett inn mot levering av den aller siste eksamen, og derfor øker vi veiledningstidene. Så onsdag og torsdag utøker vi kveldsveiledninga fra klokka 6 til klokka 23. Og på mandag så er, unnskyld, på fredag så er veiledning åpen fra klokka 9 på morgen til innlevering klokken 14.00. Vær i tide ved innlevering. Hvis du merker at det blir problematisk å nå fristen, så må du for all del kontakte oss på veiledning før fristen går ut, og ikke kommer til oss etter eksamensfristen har gått ut klokken 14.00. Så nå ønsker jeg alle sammen en riktig, riktig god innspurt, og så stå på, og så håper vi at alle når i mål med eksamen 26. Lykke til!